Så jeg tenkte å vise dere hvordan jeg redigerer bildene mine. Hvordan jeg redigerer for å få det bildet her til å se sånn her ut. Jeg pleier som regel å redigere bildene i Lightroom. Det vil si, jeg redigerer alltid bildene mine i Lightroom. Så pleier jeg alltid å starte med å sørge for at eksponeringen er sånn som jeg vil. Det bildet her er ganske overeksponert. Så du ser himmelen er ganske sånn... Det er nesten så detaljene i himmelen forsvinner. Det man bare kan gjøre er å senke exposuren litt. Og så jeg blir å bruke litt engelske ord fordi det står på engelsk i Lightroom, og det er det jeg er vant til. Så eksponering, det blir exposure, og highlights blir... Hva er et godt norsk ord på highlights? Det blir høylys, i hvert fall. Så det jeg starter med er å senke exposure litt. Og så kan vi dra ned highlights litt, og se om at man får frem litt mer detaljer i himmelen. Kanskje se litt på skyggene. Som vi ser her nå, så får du frem litt mer detaljer, og blir på en måte litt mer sånn... Et litt flatere bilde da. Når du drar opp skyggene, så... Ser du at det som kan være helt svart plutselig har litt detaljer i seg. Og det liker jeg i hvert fall. Jeg liker å ha detaljer i bildene mine. Så nå er jeg ganske fornøyd med eksponeringen egentlig. Jeg synes at det er bra med detaljer både oppe i highlightsene, og det er bra detaljer sånn som i skyggene nedpå her da. Jeg kan senke whitesene litt, for den var litt mye. Skrik litt mye. Og det er ikke jeg noe fan av. Det kan være at noen liker det. Det er absolutt ikke noe galt i det, men det her er på en måte bare sånn jeg vil gjort det. Ok, så når jeg føler at jeg har eksponeringen sånn noenlunde, så kan jeg gå på curves. Jeg liker å leke litt med den, fordi jeg føler at altså, det gjør på en måte akkurat det samme som det du har gjort på de slidersene her. Men jeg synes at det å få på en måte basicen korrekt først, og så på en måte være litt mer kreativ med curvesene, det er jeg pleier å gjøre da. Jeg pleier ofte å pushe den litt på den øverste dotten der. Og så senker jeg highlightsene litt, sånn at de ikke klipper, men at de er litt mer sånn dus, litt roligere på en måte. Du ser at den er her, og du drar den dit, så blir det veldig sånn skrikende himmel, og himmelen blir egentlig bare helt hvit. Så det jeg pleier å gjøre er bare å dra den litt ut der, og så drar den ned highlights litt, så den blir litt roligere og ikke skrik sånn. Så går den ned på skyggene, og drar den litt ned. Dette er litt trikset for deg, fordi i hvert fall på mine bilder så liker jeg å kan kalle det, crush blacksen litt. Knuse det svarte litt. Og så så jeg pleier å dra opp nederste punktet litt. Hvis dere følger med ned på skyggene her nå da, så ser du at det blir på en måte mer sånn grått, mer sånn matt farge. Så i stedet for at den svarte blir sånn veldig dyp, så blir den på en måte litt mer sånn fade, litt mer sånn grå. Rolig liten detalj, litt som jeg senker skyggene litt også, og får det til å poppe litt mer. Etter jeg har lekt med eksponeringen og kurvene, så går jeg videre til color. Eller egentlig, før jeg går til color, så pleier jeg ofte å gå bare inn på effects. Og her vet jeg at veldig mange er glad i å dra clarityen mot høyre, og få en veldig sånn kontrastfull, dramatisk look. Men jeg er fan av å gå motsatt vei, så jeg går til venstre. Og dere ser, du mister mye detaljer, og det blir bare sånn, helt sånn smudgy. Du ser at det er akkurat som om man bare gnikker og dugger på i rute. Så det er rundt 40, så ser dere, den får akkurat highlightsene til å blomstre litt, på en måte. Altså, det blir en sånn fin, sånn soft edge rundt hodet mitt, for eksempel. Og litt rundt skuldrene her også, ser du at det blir på en måte, ja, en litt mer dreamy look. Og den er jeg veldig fan av. Jeg synes det er veldig fint. Det gjør også at bildet blir litt roligere. Det skriker ikke så mye. Sånn som hvis at man drar clarityen litt mye hit, så føler jeg at den... Altså, for det første så blir ofte huden ikke så veldig fin. Nå har ikke jeg så fin hud, men det blir i hvert fall ikke fint når du drar det til høyre. Ja, du får mye detaljer på en måte som popper litt mer. Men jeg er fan av å dra den til rundt 35-40. Da får jeg akkurat den bloomen i highlightsene som jeg ønsker. Men nå er det color. Og her føler jeg at det er greit å leke litt med temperaturen. Dagslys er 5600 Kelvin. Så sånn cirka der er normalt dagslys. Avhenger litt av hvordan hvitbalanse du har i kamera når du tar bilder.
Men her i dette bildet så synes jeg at vanlig dagslysbalanse er akkurat litt for kaldt, og det blir litt for blått. Det du ser når man tar opp temperaturen litt, så kan fort bildet bli litt sånn grønt. Så det jeg pleier å gjøre da er å gå litt på den tinten her, og så legger du til litt mer lilla toner i bildet da. Ikke så mye, for det ser man veldig fort. Dette er også et trikk som jeg ganske glad i, og det er å ta vibrancen, og så drar du den litt ned. Jeg synes det er fint å få den litt muta, og ikke få fargene til å skrike så mye. Et tema her er på en måte at jeg liker ikke ting som skriker, så få det rolig, få det dust, det er der jeg trives best. Ikke dra for mye ned her, fordi vi skal jobbe mer med fargene etterpå. På HSL, som er Hue, Saturation og Luminance. Det er på en måte, der kan du redigere hver enkel farge, og det er her på en måte Lightroom og sånne verktøy er så mektig da. For du kan justere fargene til å gå i akkurat den retningen du ønsker at bildet og uttrykket skal være i. Right off the bat så pleier jeg å gå rett på blå. Og her gjør jeg på en måte alltid hueen litt mer turkis. På det forrige bildet mitt på Instagram så postet jeg to bilder. Det var et med varme toner som det her. Og så var det et med litt kjøligere toner i gresset som jeg er litt fan av, som ser mer sånn her ut. Grunnen til at jeg er fan av det, tror jeg egentlig er for at alle, de går alltid til venstre på grønnfargene og gulfargene, og får det til å se veldig sånn varmt ut, og litt sånn her da, at gresset ser oransje ut. Og det er en estetikk jeg kan sette pris på, men for at jeg ikke skal være som alle andre, så liker jeg å dra den til høyre. Også dra ned saturation, altså mettningen på grønnfargen ganske mye. Gulfargen, som er mye av gresset her, den drar jeg langt til høyre. Du ser det ikke noe fint hvis man drar den dit og bare har masse farge i gresset. Det er sikkert noen som liker det, og igjen, det er ikke noe galt. Men det er ikke min, not my cup of tea. La den være på rundt 80-90, dra ned saturation ganske mye. Og her også kan du leke med luminance, og det er det jeg synes gjør veldig stor forskjell ofte i bildene mine. Her justerer du rett og slett bare eksponeringen i de forskjellige fargene i bildet. Jeg liker som regel litt dypere farger, litt roligere igjen. Det som er mest kritisk, og som ofte gjør størst utslag i bildene til folk, der de enten ser veldig profesjonell ut, eller veldig amatør ut, det er skin tones. Hudfargene. Her skal man være forsiktig, og her skal man ikke dra det for langt i den ene eller andre retningen. For her kan man fort se ut som en oompa-loompa, eller se dødt syk ut. Hold den ganske nærme midten, der sånn hudfargene skal være, på oransje og rød. Jeg liker som regel litt rødere hudtoner enn gule og grønne, på en måte. Men det som er skummelt her da, er at du har et bilde med mye rødt i. Og det som er med rødfargen, at den påvirker hudfargen din også. Jeg pleier å liksom, når jeg har dratt oransje litt mot rød, så føler jeg at det å dra rød litt imot oransje ofte gir mening. Det ser ofte litt bedre ut. I mine øyne, igjen. Det her er subjektivt, så det her er opp til hver enkelt å bedømme hva som er fint og ikke. Ok, så da har jeg lekt litt med det oransje og røde i bildet, forhåpentligvis uten å ødelegge for mye av hudfargene. Dette begynner jo å se ut som et bilde som jeg kunne ha postet til Instagram. Hvis du har et størst mulig bilde på Instagram, så er det 4x5. Altså den her, skal vi se, der. Og så er det det å leke med framing, og her også. Jeg er ikke veldig sånn typisk sånn landskapsfotograf og street fotograf der du kan ta bilder av omgivelser på en måte og miljøet. Jeg liker å ha et objekt i bildene mine som også kan legges merke til på Instagramen min. Hvis man har et våkent øye, så har man sett det. Så her er det egentlig bare å finne ut hvordan du vil at det skal se ut da. Jeg tenker at det er greit å ha meg sånn rett av senter. Så der har jeg framet det ganske bra, synes jeg. Her kunne jeg holdt på i timesvis uten å bli fornøyd. Her er ikke så mye annet å gjøre. Det jeg kan tenke meg å gjøre er å legge til litt grain som du har på effekt her. Da ser du spesielt som det her. Du ser det blir sånne små prikker rundt omkring. Grain, det får på en måte, det får det til å se litt mer sånn filmaktig ut. Litt mer sånn som gamle filmkamera som, det gir en god følelse. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men
det kan se veldig fint ut hvis man bruker det med måte. Så liker jeg ofte at det er en slags vignett, men jeg er ikke så glad i den runde vignetten som... Men det jeg kan like er en gradient, for eksempel litt opp fra bunnen av bildet og opp. Og her liker jeg å dra ned exposuren litt i bunnen av bildet. Og det jeg også kan gjøre da, i bunnen av bildet, er å skru opp clarityen litt. Få det til å se litt sharper ut i bunnen av bildet. Jeg vet ikke om dere så forskjellen engang, men jeg er veldig glad i de små detaljene der, altså. Så det var egentlig det. Da er bildet klart til å eksporteres til kamerarullen. Så, det her var da min workflow og min måte å jobbe i Lightroom på. Jeg håper at du lærte noe, eller i det minste ble inspirert. Så til slutt så vil jeg bare utfordre Alexander Henningsen til å lage en samme type videoen. Jeg er veldig nysgjerrig å se hvordan du redigerer bildene dine. Alexander har akkurat startet sin egen YouTube-kanal, så gå og følg han. Takk for at du så på denne videoen her. Håper den var morsom å se på. Så ses vi i neste video.